Denne byggeplassen har ikke strøm, men jeg snakket med en kjenning fra Motec. Han klarte å fiske fram denne saken her. Festool Sys Power Station, 16 ampere sikring, 240 volt. Denne her drifter en byggeplass fint på en dag. Utrolig fornøyd med denne saken her. Nå har jeg bare lånt den, og testet den i en måneds tid. Og ja, jeg kommer til å investere i en sånn på et tidspunkt. Håper mange andre får gleden av å ha en sånn her i bilen sin. Det er en fantastisk sak.